Det oppstår magi når L i Brasil lager musikk samtidig med Brede i Norge, takket være ny norsk teknologi. Meu sonho é ir conhecer o mundo, assim, ver como é a kultura. Det å ha en heltidsjobb med musikk og kunne jobbe med det, kanskje som låtskriver eller noe sånt, det hadde vært drømmen. Allan samler på kule colaflasker. Det samme gjør Brede. Den kjøpte jeg i Italia. Allan og bestemora bor bak høye gjerder i en millionby. Brede låser seg ut og møter bergensk morgenregn. 13-åringene bor på hver sitt kontinent. Det er 5 tidssoner mellom dem, men i dag skal de møtes på nett for å skape musikk. Skoler har ofte forsøkt med å få til internasjonal kommunikasjon, men det er vanskelig, man har noe å snakke om. Og musikk er kjernen. Alle har et forhold til musikk. Gjennom Hjertebarnet Music Delta har Gisle Johnsen utviklet musikkverktøy for skoleverket. Som musiker, pedagog og IT-gründer har han fjernet behovet for å beherske musikkinstrumenter for å skape musikk. Så alle kan hoppe rett inn og være kreativ. For i det du er kreativ, da oppnår du en mestringsfølelse. Og når du oppnår den mestringsfølelsen, da bygger du opp som menneske. Det gjør noe med identiteten din, hvordan du ser på deg selv, og dermed kan du gå ut igjen i livet og mestre andre ting. Music Delta består av tusenvis av små melodiske byggeklosser. Klossene kombineres for å lage ny musikk, uten at elevene må beherske et instrument. Så må det låte profesjonelt det de får ut av det. Derfor har vi gått sammen med masse profesjonelle musikere, og så har vi fått de til å lage disse små byggesteinene som vi har, og bygge noe som er kult, og som er helt deres eget. Det største vi har gjort der, det var når vi gikk til Peter Gabriel. Og så sa vi det til han at vi vil bruke din musikk sammen med New York Universitetet. Og han sa, yes, dette går vi for. De fikk originalsporene til Sledgehammer, sant? Det er jo helt utrolig at de fikk det. Hva sa Gabriel selv? Nei, han syntes dette var noe av det spennende han hadde gjort, så han er klar for å gjøre mer av dette. Helsesøstrene i salen er opptatt av hvordan de bedre kan nå fram til skoletrette elever. Mens de ser på, skal barna skape ny musikk sammen. Altså, jeg har ikke så veldig sceneskrekk, men jeg vet at det er noen andre som gruer seg litt. Jeg tror faktisk vi er de første i verden til å gjøre akkurat det vi skal gjøre her i dag. Hi. How are you doing, Al? Are you okay? I'll show you who we're talking to. Men Allan og klassekameratene er ikke klar over at det er 600 i salen. Brede. Hi. Alan, I think it's time for you to start making some music together. I think you should start playing the drum. På hver sin kant legger de til nye musikalske byggeklosser. Can you add new instrument? The Harding fiddle. Så justerer de hver sin del av musikken. Eu achei interessante e legal. Det kuleste var å gjøre noe som du synes er gøy, og få lov å snakke med noen fra helt annet sted. Me entender mais pouco. Eu vou conversar mais pouco com os amigos. Bye bye. Bye. Nå går ungene i Brasil hjem, og så vet jeg at jeg har vært med på noe stort. De har laget et stykke kunst som gjør at de går videre, og føler et eller annet inni hjertet sitt, det er jeg helt sikker på at de gjør. God helg!